Sagaen var det flere Amerika-ekspedisjoner som utgikk fra Grønland. Her på disse forlatte norrøne bostedene er alt dette vågemot og dyktige sjømannskap en fjern og utvisket fortid. Det har vært et problem å forklare hvordan flere tusen nordboere kunne forsvinne sporløst på 1400-tallet. Noen har tenkt seg at pesten tok dem, andre at de ble utryddet av eskimoer. Men her kommer Kåre Prytz med en helt annen forklaringsmodell. Og da må vi tilbake til Hamar, der pensjonisten i eget hus stadig er fordypet i historiske problemer. Og det er her du har din hule, Prytz? Ja, her i enden av huset. Dette hjørnet er mitt. Her foregår åndsarbeidet. Ja, her tilbringer vi. Men jeg må nok si at hvis vi skal få skikkelig armslag, så må jeg invitere deg inn i stua di. Ja, ok for meg. Gjerne det. Ja, Kåre Prytz, hva hendte med våre forfedre på Grønland? Ja, når det gjelder den nordligste bygda, Vestbygda, så forlot de Grønland frivillig i 1342 og gikk sammen med indianerne i Nord-Amerika. Biskop Gisle Oddsson, som forteller om dette i annalene sine, han beklager det som hendte, men han sier han forstår det for at det er så mye lengre vei til Norge enn det var til Nord-Amerika. Når det gjaldt den sørlige bygda, altså Austbygda, så fortsatte de å fungere lenge enda. Men da Columbus kom hjem fra sin første reise, så sa Portugal at dette er vårt, egentlig vårt land du har oppdaget, og vi forlanger å få være med og dele her. Det utviklet seg da en alvorlig strid hvor paven gikk inn som megler, og etter mye om og men så fikk vi da avtalen i 1494 i Tordesillas, hvor Portugal fikk oppfylt sine krav om Grønland, Labrador og Newfoundland.